Hei, jeg heter Atle, og jeg kjører S-bil. Jeg sjekker aldri mobilen mens jeg kjører bil, men det gjør kanskje du. Bare en liten tekstmelding eller en snap, det er ikke greit. Og nå skal jeg vise deg et eksempel. Aller først skal jeg kjøre ut på gokartbanen her og sette en rundetid. Sånn, det var en runde på 50 sekunder. Nå skal jeg gjøre samme øvelse, men jeg skal svare på en tekstmelding samtidig. La oss se hvordan det går. Det der gikk ikke så bra. Rundetiden er bare å glemme, og jeg fikk en tekstmelding som jeg da skulle forsøke å svare på hva jeg ønsket meg til middag i dag. Jeg skulle svare biff og cola. Det ble biff, ig, viola. Så dette her gikk ikke i det hele tatt. Og du synes kanskje at dette eksempelet her er litt ekstremt, men det er jo ikke det. For på en gokartbane så gjør det ikke noe om man gjør en liten feil og er litt utenfor veien. Det kan du ikke når du kjører bil, så vær så snill, ikke bruk mobilen bak rattet.